Facebook et fantastisk sted for deling av bilder. Men skal du dele bilder på internett, så må du holde tunga rett i munnen. I denne lille filmen skal jeg prøve å forklare deg hvordan du publiserer bilder på internett, på Facebook, og fremdeles ha kontroll over hvem som kan se bildene dine. Første gode tipset fra meg til deg at det lønner seg å organisere vennene sine i forskjellige grupper. Jeg har valgt konsekvent at de som ikke er så veldig nære venner, de har jeg puttet i en egen gruppe som heter Limited Profile. La meg få vise deg. Hvis jeg går her nede, så har jeg venner, trykker jeg på venner. Og her har jeg opprettet en egen gruppe som heter Limited Profile. Her ligger i utgangspunktet alle de som ikke er veldig nære venner av meg, det vil si at ca. 2/3 av vennene mine, det vil si jeg går, her er det nesten 500 stykker som ligger da inne i Limited Profile. Jeg kan ta og trykke på vis alle. Og her kan jeg gå inn og søke opp forskjellige mennesker ved å skrive inn navnet deres her, og så vil jeg legge disse til lista. Så hvis jeg søker etter Alexander her nå, så kan jeg se at han ligger der, eller så kan jeg velge å legge til mennesker til denne lista. Og det gjør jeg kanskje aller best når jeg legger til en person for aller første gang. La oss titte på venneforespørsler som ligger her oppe til venstre. Jeg går inn, trykker på vis venneforespørsler. Da har jeg funnet ut en person jeg vil legge til som venn. Jeg går ut til høyre og trykker på legg til som venn. Og da venneforespørsel sendt. Når jeg går opp og plusserer muspila over venneforespørsel etter jeg har sendt den, så kan jeg gå ned og velge vis alle lister. Og da det vanlig at jeg går for eksempel ned og haker av for Limited Profile. Om litt skal jeg vise deg hvorfor det lønner seg å ha denne Limited Profile, eller du kan kalle den hva du vil, men du må begrense tilgangen for en del av de vennene dine som du ikke ønsker å være, ha en del av ditt innerste privatliv i forhold til bilder. Ok, la oss se på hvordan man oppretter et album med bilder. Jeg går bort til venstre, klikker på bilder. Her får jeg opp bilder fra venner. Jeg kan velge å laste opp bilder, laste opp video. Her har jeg for øvrig en oversikt over mine album. Jeg har nesten 400 album og 50 000 bilder liggende ute på Facebook. Men de er veldig nøye sortert i forhold til hvem som kan se hva. Jeg trykker nå på legg til bilder. Da kommer jeg opp og må bla meg fram til den mappa med bilder som jeg ønsker å legge ut på internett. Jeg går inn i mappa bilder, og så har jeg en mappe her som heter HE. Så kan jeg ta Ctrl A hvis jeg ønsker å ta med alle bildene. Hvis jeg ønsker å ha med noen bilder, så holder jeg Ctrl-tasten inne mens jeg trykker på de. Eller jeg kan klikke på det første bildet jeg vil ha med, og så holder Shift inne og trykker på det siste. I dette tilfellet så ønsker jeg å få med alle bildene mine ut på Facebook som ligger i denne mappa som heter HE. Derfor går jeg og trykker åpne. Det du vil se nå, at nå starter opplasting av disse bildene. Hvis jeg ønsker høy kvalitet, så må jeg gå ned her og velge høy kvalitet. Da tar det omtrent 10 ganger så lang tid å laste opp. Nå ser vi at bildene lastes opp fortløpende. Nå kan jeg gå inn og gjøre en del. Jeg kan gå inn og skrive hva albumet heter. Bilder av HIE skriver jeg her. Bilder av jobben min. Hvor er disse tatt? Og da kan jeg si Høgskolen i Østfold. Høgskolen i Østfold og Remmen. Dette såkalt geotagging, og så kan jeg legge til dato hvis jeg ønsker. Og da legger jeg til juni 2012, det greit.
på denne måten. Da holder jeg på å legge inn bilder, og de lastes nå inn på dette her. Og nå den ferdig med å laste inn bildene mine, og da kommer det store og viktige for deg å tenke på. Og det den lille knappen her nede som heter offentlig. Det her vi bestemmer hvem som kan se bildene dine. Hvis den står på offentlig, så kan alle i verden se bildene dine. Trykker jeg her nå, så kan vi se de valgene vi har. Jeg kan velge venner. Da det bare vennene mine som kan se disse bildene. Jeg kan velge venner, unntatt bekjente, som en sånn egen gruppe som Facebook har laget. Jeg kan velge kun meg. Jeg kan velge egendefinert, og jeg pleier nesten alltid å bruke egendefinert. Da går jeg inn på egendefinert, så pleier jeg å velge venner. Og det vil si at kun vennene mine kan se det, men jeg pleier å velge på denne måten at jeg skriver inn limited profile, som denne gruppa av 2/3 av vennene mine, som ikke får se disse bildene. Her oppe det også viktig å få med seg venner som tagget. Hvis jeg haker av den, så kan de vennene som tagget ses på disse bildene. Og jeg har også vært borte av og til at vennene deres igjen kan se bildene. Så hvis du vil at absolutt ikke noen andre enn de som definert for en gruppe skal kunne gå inn her, ja, da må du ta vekk den haka der. Men det jo relativt streit å la de som tagget få se bildet av seg selv når du legger det ut på nettet. Jeg kan også velge bestemte personer eller lister. Og da kan jeg si for eksempel at hvis jeg begynner å skrive her, så begynner jeg å skrive GO. Jeg har en mappe som heter Gode venner. Da kan jeg definere at det bare de som i min mappe som heter Gode venner som får lov til å se disse bildene. Jeg vil advare litt mot disse nettverkene du har del av. Det kan være veldig mange mennesker, og hvis du har hake på nettverk, så det plutselig, i mitt tilfelle, alle studenter ansatte på Høgskolen i Østfold som har definert at de tilhører her, som kan se bildene. Så anbefaler veldig begrenset de bildene du legger ut på nettet. Og så trykker vi på lage endringer etterpå. Og da har jeg valgt egendefinert. Og for å legge disse ut på nettet og gjøre de tilgjengelige, så trykker jeg på publisere bilder. Og da lastes disse bildene opp og ut på nettet. Nå kan vi se at bildene mine nå lastet ut på newsfeeden min, og alle innenfor den bestemte gruppa som jeg definerte kan nå se disse bildene. Og de kan også gå inn og kommentere de og tagge de. For ordens skyld, hva tagging? Hvis jeg nå later som at dette her et bilde av meg, så kan jeg gå inn og så kan jeg trykke på tagg bilde. Det var litt dårlig eksempel i og med at det ikke var bilde av meg. Trykker jeg på bildet, så begynner jeg å skrive navnet mitt, og så trykker jeg på den, og da blir jeg tagget i dette bildet. Og så trykker vi ferdig med å tagge etterpå, på denne måten. En annen flott måte å publisere bilder på, det i forhold til å publisere bilder i en gruppe. Her har jeg for eksempel laget IKT for lærere 2012, det en gruppe. Ikke så veldig mange medlemmer ennå. Men det som flott med en gruppe, det at hvis man har valgt på innstillinger på gruppa, trykker vi her til høyre, og så går vi ned og velger rediger gruppe. Så passer vi på at gruppa lukket, og så trykker vi på lagre. I denne tilfellet så skal jeg ikke gjøre det, men hvis det en lukket gruppe, så kan jeg publisere bilder ut kun for de som medlem av gruppa. Og det gjør du på følgende måte. Da går du inn i gruppa. Vi ser her oppe til venstre at vi inne i gruppa. Trykker på bilder og video.
Så trykker vi på opprett fotoalbum. Vi kan også laste opp enkeltbilder her borte til venstre. Jeg liker fotoalbumfunksjonen. Trykker på opprett fotoalbum, og så er det på samme måten som sist. Merke de bildene jeg skal ha med. Åpne. Og i det jeg trykker nå, så kan jeg gå inn og kalle dette en mappa for testbilder. Og så kan jeg gjøre akkurat det samme som i stad. Nå er det riktig nok de samme bildene jeg laster opp, men i et tenkt eksempel så er dette selvfølgelig andre bilder som publiseres inn på gruppa IKT for lærere. Og da er det kun medlemmene i IKT for lærere som kan se disse bildene hvis det er en lukka gruppe. Og det er en kjempeflott måte å distribuere bilder hvis du har en klasse for eksempel. Så oppretter du en gruppe, da bør du ikke være venner med alle elevene i klassen din, men du kan fremdeles publisere bilder innenfor et lukka miljø, slik at bare et bestemt antall mennesker kan se akkurat disse bildene. Også her gjelder det å trykke på publiser bilder til slutt. Som dere ser her nede nå, så er det ikke noe sånn egendefinert eller noe sånt nå. Disse bildene vil automatisk bare kunne bli sett av de som er medlem av gruppa IKT for lærere, eller hvem som helst annen gruppe som du har opprettet. Og her ligger nå bildene publisert ute på gruppa. En annen ting du ofte bruker til å ta bilder, det er mobiltelefonen din. Så hvis jeg nå går tilbake her og tar et bilde med mobiltelefonen min, der tok jeg det bildet. Da går jeg ut på Facebook på min smarttelefon, trykker på bilder, velg bilder fra bibliotek, trykker jeg på kamerarull, så tar jeg dette bildet jeg akkurat hadde her nå, tar jeg opp dette her, og så trykker jeg på legg ved, og så kan jeg definere her nede i høyre hjørne, ikke så lett å se for deg, men her kan jeg definere hvem som skal få lov til å se dette bildet. Jeg kan velge om det skal være venner, kun meg, forskjellige lister og så videre. Jeg tar den i denne omgang og gjør den offentlig, og så trykker jeg på innlegg. Om et lite øyeblikk så vil dette bildet komme opp nå på Facebook-kontoen min. Og der skal jeg vise deg at du kan egendefinere hvert enkelt bilde på Facebook, slik at dette bildet, her har det kommet ut allerede, her ligger bildet mitt som jeg akkurat tok. Hvis jeg går inn her nå, da trykker jeg på bildet for å få opp det store bildet. Så går jeg bort her til høyre og trykker på rediger. Og da har vi den samme knoppen som vi kjenner fra før. Her står det offentlig. Hvis jeg nå går inn og for eksempel at kun venner får lov til å se dette bildet, og så rediger fullfør. Nå har jeg gjort om definisjonen at ikke alle i verden kan se bildet mitt, men bare vennene mine. Og dette her, selv om dette ligger i mobilalbumet mitt, så kan jeg ta og gjøre om den definisjonen på alle enkeltbilder som ligger inne på Facebook. Det bør ikke nødvendigvis være et album vi gjør om rettighetene for. En statusoppdatering på Facebook kan også inneholde bilder. Her er jeg på status. Hva tenker du på? Er på jobben. Så kan jeg legge til et bilde, på denne måten trykke på bildet, så kan jeg ta et bilde med webcamet mitt, eller jeg kan laste opp et bilde. Trykker jeg nå på last opp bildet, og da trykker jeg på velg fil, og da må jeg finne et bilde som jeg kan publisere ut på nettet. Der fant jeg et bilde av meg selv og trykker åpne. Og så kan jeg da trykke på publiser. Også her kan jeg velge hvem som skal kunne se bildet. Så her kan jeg gå inn og si for eksempel egendefinert. Og så kan jeg si venner, unntatt, limited profile. Så nå kan alle vennene mine, unntatt limited profile, se dette her, og jeg trykker på lagre endringer. Så nå er det langt fra alle av mine venner som kan se dette bildet i det jeg trykker på publisere.
Personlig så kan jo jeg alltid se mine bilder. Det er jo veldig greit, slik at jeg har oversikt over det. Men det kan jo være greit å vite hva andre kan se om deg. Så det siste jeg skal vise deg er hvordan du kan se hva andre ser om deg. Da trykker jeg på meg selv, navnet mitt oppe på toppen. Så går jeg ned her, så ser dere at det et sånt verktøykassehjul, eller hva jeg skal kalle det for noe. Trykker på pil nedover her. Og så det en knapp som heter vis som. Jeg trykker på vis som. Da kommer det opp en visning som viser hvordan din offentlige profil ser ut for verden rundt deg. Og da kan det være greit å bla seg nedover og se hvordan folk vil se dette her i forhold til hvilke bilder som offentlige, hvem som ikke det. Som dere ser, de siste bildene jeg har lagt ut nå som ikke var offentlige, de kommer da heller ikke fram overalt. Og her inne kan jeg også gå inn og titte på hvordan ser bilder som ligger utenom, hvor det ikke profilbilder, hvilke bilder ligger ute offentlig som jeg har lagt ut. Så her ligger en oversikt over hva bilder som jeg har lagt ut som alle kan se. Jeg har også en mulighet til å gå inn på et vilkårlig menneske som jeg enten da vet hvem eller ikke vet hvem her. Jeg skriver inn min søster Ina Nord. Og i det jeg skriver inn navnet til Ina, så kommer opp en oversikt over hva hun kan se av tidslinjen min. Hvilke bilder, og hun har definert inn som nære venner, så hun kan se bilder av de jeg nettopp la inn, som ikke kom inn i den offentlige profilen. Så hvis du går inn her og skriver navnet på en venn, og så får du kjapt se hvordan profilen din ser ut, tidslinjen din ser ut, med de rettighetene den vennen har. Og så kan du eventuelt gå inn og definere den vennen inn i en annen gruppe, og så videre. Jeg håper ikke dette har skremt deg fra å legge ut bilder på Facebook, mer enn film for å vise hvordan ha kontrollen over bildene. Og som sagt, jeg har over 50 000 bilder liggende ute på Facebook, men svært få kan ses av public eller allmennheten. Jeg har delt inn i 20 forskjellige grupper av mennesker som kan få se de forskjellige bildene mine. Da ønsker jeg deg til lykke med publisering av bilder på Facebook.